jo. Vet du hva? Nå skal du få åpne en luke. Siden det jul, så får jeg også lov å åpne den. Ok, da velger jeg... Da tar jeg en av de spesialoppgavene. Jeg tar jernteppet. Teppet har falt, og lagkameratene er adskilt fra hverandre på brutalt vis, og vi skal nå se hvor godt samkjørt de er som lag. Solveig her kommer til å stille noen spørsmål. Alle skriver svaret på hver sin tavle, men dere får altså bare poeng hvis begge svarer det samme, og det er riktig svar. Og her er det ikke lov å se eller høre eller snakke sammen på, kommunisere på noe som helst vis. Og mens dere svarer, så vil det spilles litt tenkemusikk, og i kveld har vi med oss selv. Jeg skal gi dere gåsehud med min blokkfløyte, mens Jon har jo et helt eget lag med klokkespill. Ja. Og det er Jon som skal inn først, for det, det hadde blitt for sterkt hvis vi hadde spilt sammen. Ja. Og når melodien er over, så må alle ha svart. Ikke sant? Okay. Ja. Er dere klare? Ja. Her kommer første spørsmål. Er det julaften som er årets korteste dag? Da kan dere vise frem tavlen deres. Begge lag har svart nei. Da håper jeg for lagenes del at det er riktig. Jo, det er riktig. Ja, ja, det er poeng for begge lag. Ok. Da er det du som skal spille. Ja. Vil du da lese spørsmålet? Ja, det kan jeg gjøre. Tegn en berlinekrans. Da må jeg få se tavlene deres. Nei, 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 nei. Oi, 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 oi. Espen får se din berlinekrans. Det ser ut som to hoggormer som parrer seg. Kan du ikke tegne? Jeg hadde ikke... Ja, men da vet du ikke hva berlinekrans er. Det er det som er problemet med tegningen. Men jeg skulle fargelegge inn i, så det blir jo... Er dette noe som serveres hjemme hos dere i jula? Ja, lager berlinekrans hver jula. Det er litt komplisert da, men det går fint. Ja, det er ikke enkelt å få til. Og Marte, hva er det du har tegnet da? Nei, men det er ikke sånn det skulle se ut. Nei, hva er det du har tegnet da, Marte? Hun har tegnet en pretzel. Jeg gikk det til. Men du da, Anne, hva har du tegnet? Nei, det er jo, altså... Er det en berlinekrans? Det er i hvert fall en krans. Det er en krans, ja. Ja, ja. Men Desta? Få se på Desta. Har hun det riktige? Ja, det er riktig. Særlig hvis du snur den andre vei, så ser det jo enda mer ut som en berlinekrans. Ja. Så det er, det er bare Dessa som har klart det. Ja, vi kan jo se på fasiten. Har vi ikke en fasit der? Ja, ja, se, det, ja. Se her. Sånn ser den ut. Oi, oi, oi. Men man kan jo lage den på forskjellige måter. Ja, det kan man gjøre. For jeg tenker bare, den smaker noe... jo likt. Lag en berlinekrans som du vil. Det var ikke oppgaven. Nei, så her er, det deles ikke ut noen poeng her. Siste oppgave. Ja. Er dere klare? Ja. Hvilken dato faller Lucia-dagen på? Da kan dere vise frem tavlene. Altså, de er flinke på noe, og elendige på andre ting. Alle har svart 13. desember. Ja, det er helt riktig. Ja, det er poeng til begge lag. Og etter jernteppet så er stillingen 3-3. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!